Da har vi noen eksempler på noen litt vanskelige potensoppgaver. Og det er brøk og potens, eller potens og brøk. Og da gjør vi det sånn. Vi har en oppgave 3156D, og den ser så stygg ut som dette. X delt på y i andre. Og så er det i opphør i minus tredje, så det er nesten så vanskelig som det blir når det gjelder potensregning. Og så er det y i andre. Nå skal vi rydde ordentlig her, for det er, matematikk handler ofte om å rydde og fikse litt. X, og den skal opphøyes i andre igjen. Og da må vi rydde dette uttrykket. Det som jeg ser i hvert fall her, det er at vi har x der oppe og x der under, og så har vi y her og y her, så vi bør kanskje utnytte det. Jeg tror først jeg løser det ved å ta x i minus tredje, for det står det jo. Og så står det y opphøyd i andre, opphøyd i minus tredje. Og da skal vi gange de med hverandre. Så det, for å vise det, da, så kan jeg bare gjøre det sånn. 2 ganger minus 3. Da er vi ferdig med det uttrykket. Så skal vi se hva vi får etterpå. Så står det altså y opphøyd i 2 ganger 2, for å følge reglene, for det er opphøyd i og opphøyd i. Og så står det x opphøyd i andre. Så nå er vi kommet så langt. Da rydder vi litt til og sier vi har fortsatt x i minus tredje delt på y i minus første. Så skal vi gange det med y, så langt jeg kan se, i fjerde. Kom igjen. Nei, unnskyld. Hva var det jeg sa? Unnskyld. Y i minus sjette. Takk. Bra. Y i minus sjette, for all del. De skal gange sammen. Men det er y i fjerde vi har ganget i, og så er det x i andre. Og da ser vi på denne her, som har to negative eksponenter. Da kan vi snu den for å få vanlige, eller ja, vi kan snu. Skal vi snu den? Vi snur den. Ja, vi gjør det. Da blir det enklere. Da blir det nemlig y i sjette delt på x i tredje gange y i fjerde delt på x i andre. Nå ble det mye ryddigere. Det er lov å snu en sånn brøk som dette, som da inneholder to negative eksponenter, både teller og nevner har negativ eksponent. Da kan du faktisk snu hele brøken, sånn at vi får positive eksponenter. Og da står vi faktisk igjen med y opphøyd i 6 pluss 4 delt på x opphøyd i 3 pluss 2. Og det er y i tiende delt på x i femte. Og det er alt vi kan gjøre. Men går det kun an å plusse for at det var gange? Ja, nå er det to grunntall. Disse y og her, de er nå grunntall, så nå skal Ja, vi... men 6 pluss 4, er det for at det var gange mellom dem? Ja, gange mellom y og... Men hva hvis det var et pluss mellom de to brøkene, da? Nei, da må du regne det ut. Da er det noe annet. Men hva hvis det var dele på, kunne man da få korta? Ja, men da ville jeg snudd først. Så det hadde vært egentlig mer logisk, syns jeg, hvis det sto et deletegn imellom, for da hadde vi fått et mye hyggeligere uttrykk her. Hvis det sto deling imellom, men det gjør det ikke, så vi får bare forholde oss til det, at det var det som sto. Hvis jeg hadde stått delingen mellom at det blir Da hadde jeg jo snudd den siste. x1. Ja, hvis det hadde stått deling imellom, så hadde det blitt y i sjette delt på x i tredje. Og så, hvis vi nå sier at det sto deling, så hadde jeg jo fått x i andre delt på y i fjerde, og da blir det y opphøyd i 6 minus 4 gange x
opphøyd i 2 minus 3. Altså y i andre gange x i minus 1. Og det er det samme som y i andre delt på x. Men nå sto det ikke deling imellom da, men hvis det sto deletegn imellom de to brøkene, så hadde det blitt sånn. Da hadde vi snudd den siste. Men det er svaret. Litt rart at boka legger opp til det, men det er i hvert fall dette som er riktig svar da, når vi følger alle potensreglene. Ok.